For det første, godt å være sammen her på sommeren også. Og det er slik at Gud han har sin menighet, sitt folk. Og når Guds folk kommer sammen, så skjer det alltid noe. Fordi det, han har lovt en ting at når vi kommer sammen, så er han midt iblant oss. Og når Gud er iblant oss, så vil han åpenbare seg selv. Og når vi hører Guds ord, som, og mediterer på Guds ord, så er det at det er så annerledes å meditere på Guds ord enn alle andre ord. Fordi Bibelen har lært oss at Guds ord er levende. Kokeboken er ikke levende. Det står ikke at kokeboken er levende ord, nei. Men Guds ord er levende ord. Det er levende og virkekraftig. Det er så at Guds ord har liv i seg. Så når vi leser Guds ord, så produserer det liv i vårt indre menneske. Og en eller annen plass som jeg ikke kommer på nå, men der står det at det, Guds ord er som medisin, står det. Det forklarer mye. For medisin, det er noe du tar for å bli frisk. Og når du tar Guds ord, så er det som medisin. Altså det skaper noe. Hvorfor? Fordi det har liv i seg. Fordi det er levende. Det virker i oss. Så derfor så handler det mer enn at en skal kunne noe bibelvers utenat. Det handler om at en mediterer på Guds ord, for da blir det liv for oss. Det står at det er liv for den som finner den. Det er Guds ord. Vi begynner med å slå opp i Johannes kapittel 10 i dag. Og jeg har noen punkter. Ikke mange, bare tre. Og overskriften i dag er at alle kan høre Guds stemme. Eller alle kan være ledet av Gud. Fordi det er tre ting. Gud vil lede deg. Du kan høre hans stemme. Og du kan lære å kjenne igjen når Gud leder deg. Og det er tre viktige ting. Det er å vite at Gud vil lede meg. Det er et godt utgangspunkt. Og det å forstå at alle kan høre fra Herren. Det er også en god ting. Men så er det også å kjenne igjen når Gud ønsker å lede meg. Så vi skal være innom disse tre i løpet av disse minuttene her. Men la oss først lese Johannes 1, og vers 10 og vers 1. Johannes evangelium, der står det sånn. Sannelig, sannelig, sier jeg dere. Den som ikke går inn i saueflokken eller sauekven gjennom døren, men klatrer over et annet sted, han er en tyv. Og en røver. Men den som går inn gjennom døren er sauenes hyrde. For han åpner dørvokteren opp, og sauene hører hans røst, og han kaller sine egne sauer ved navn og leder dem ut. Når han fører sine egne sauer ut, går han foran dem, og sauene følger ham, for de kjenner røsten hans. Men en fremmed vil de slett ikke følge. De flykter fra ham, for de kjenner ikke røsten til den fremmede. Yes, dette var en lignelse som Jesus brukte. Og så sier han videre at han er døren inn til fårene, inn til sauene. Men det som vi skal se på her, det er disse ordene som Jesus sier her, at Han snakker om at han er døren, og at veien inn til sauene det går gjennom han. Men så sier han noe om sauene, og det er det vi skal snakke om. Og da vet du hvem du er, sant? Nå visste vi hvem som var døren, det var Jesus. Så det er spørsmålet, hvem er sauene? Kanskje vanskelig å innrømme det, men det han snakker om oss. Men så står det her at og sauene hører hans røst. Så vi stopper først der. Sauene hører hans røst. Det betyr at det finnes en egenskap som vi alle har.
det at vi kan høre hans røst. Og det gjelder alle sauene, kan høre hans røst. Noen ganger så kan vi tenke at fordi at jeg er pastor og predikant, så hører jeg bedre enn andre. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg har akkurat samme hørsel som deg. Det er ikke noe forskjell, for han sier at alle kan høre hans røst. Så det er ikke noe som er for noen spesielt utvalgte, noen spesielt åndelige, noen spesielt, det er veldig mye sånn S her i monitoren. Du hørte om den nyfrelste når jeg gikk i pinsemenigheten på Sion på Voss. Så kom det en nyfrelst der, og denne nyfrelste den hadde et stort spørsmål. Fordi i menigheten så lurte på hvorfor sitter alle og lager sånne vepselyd. Sånn. Det var jo ingen av de innvidde som hadde tenkt på at folk satt der og lagde vepselyd. Men det var jo mange med jibis, og da ble S-ene sånn. De satt og sa Jesus sånn halvt høyt. Men det eneste du hørte var Så da kom den nyfrelste og lurte på hvorfor sitter alle og lager vepselyd. Ja, nå tror jeg den var litt bedre. Fint. Da fikk du med den òg. En vits fra Sion på Voss. Ok, men det som er bra å forstå, det er at dette å høre og gjenkjenne Gud, det er for alle. For noen ganger så tenker vi, nei, det er ikke for meg. Og så stiller vi oss utenfor noe som Gud har inkludert oss i. Og i dette her som Jesus sier, så inkluderer han alle. For han sier ikke noen spesielle sauer. Han sier ikke sauer med sånn gullhår, men han sier alle. Og i dette alle så er vi inkludert. Det betyr at vi må slå fast først av alt, enhver og en kan kjenne igjen Gud og høre hans stemme, høre hans røst. Når vi snakker om hans stemme, så snakker vi ikke om en fysisk stemme. Guds ord er hans stemme. Så derfor så kan vi også si at når vi leser Guds ord, så hører vi hans stemme. Hører vi hans røst, for det er jo hans ord. Og da taler han sitt ord gjennom, gjennom Bibelen. Men samtidig så er det det at du kan være døv, men likevel høre Guds stemme. Fordi det har ikke noe med en fysisk hørsel å gjøre. Det er noe som skjer på innsiden. Fordi at du er jo en ny skapning, og den nye skapningen, den som er født på ny, den ånd som er på innsiden av oss, den har også hørsel. Så den hører Guds stemme. Og jeg tenkte på det at når Gud taler, så taler han til vår ånd, til vår indre menneske. Og da tror jeg han bruker et annet språk, et språk som vår ånd forstår. Men vi hører det som om det er vårt eget språk. Et språk som du kan, som du snakker, om det er engelsk eller fransk eller norsk eller hva det er, samisk til og med. Så hører du Guds stemme på ditt eget språk. Betyr det at Gud snakker norsk? Nei, jeg tror at Gud snakker sitt språk, et himmelspråk. For det står at når vi taler i tunge, står det, så taler vi hemmeligheter i ånden. Det betyr at det er et språk som Gud forstår, men det er fordi det kommer inn fra vår ånd. Og det er et åndelig språk. Så derfor så taler Gud til alle og enhver, men vi forstår det med vår eget språk. Så dermed så kan vi høre det. Men så står det noe interessant i neste vers. Det står at han kaller sine sauer ved navn og leder dem. Det betyr at fra det ene øyeblikket så sier han det, at å høre Guds stemme, det er generelt for alle hans barn. Men plutselig i neste vers så blir han spesifikk og sier det at men jeg kjenner hver enkelt en ved navn, og jeg leder hver enkelt personlig. Det er det han sier der. Jo da, alle kan høre min røst,
Men så kommer det til at men han vil lede hver enkelt av oss personlig. Han vil tale til oss personlig, fordi det ikke et generelt forhold vi har til Herren, det et personlig forhold. Og derfor taler han til oss personlig. Så han sier han kaller sine egne oss med navn, og så står det så vil han lede dem. Så det betyr han vil lede oss unikt, og han vil lede oss i fellesskapet. Så står det, han kaller sine egne sauer med navn og leder dem. Så står det, når han fører sine egne sauer ut, går han foran dem, og sauene følger ham, for de kjenner røsten hans. Hva var det første Jesus sa når han kalte disiplene? Han sa, følg meg, sa han. Følg meg, sa han. Det vil si, han gikk foran dem, og så måtte disiplene følge ham. Og det er det Jesus tar opp igjen her. Han sier at hurden, altså Jesus Kristus, han går foran oss, og så viser han retning, så viser han vei, og så skal vi følge ham. Og derfor så har han vist oss generelt i sitt ord hvordan vi skal følge ham. Så det er også hans røst. Han går foran, han har vist det i vårt ord, i sitt ord, at vi kan følge ham. Men så er det også i personlige ting, så vil han også lede oss. Slik at vi får hjelp til å gjøre gode beslutninger. Få hjelp til å gå den veien som Gud ønsker vi skal lede. For det er jo sånn i vår liv og i vår hverdag, så vil jo vi stå opp for forskjellige valg, hvor noen ganger kan... Det er ikke sånn at valgene for så vidt er direkte feil eller riktig. Nå snakker vi ikke om du skal gjøre noe som Bibelen sier synd, og vet du at valget er feil. Men sånn generelt, hvis det er en skole du skal gå på, hvis det er en jobb du søker på, hvis det er forskjellige ting, så kan det være, alt kan være rett. Og da noen ganger så er det opp til deg å gjøre det. Andre ganger så er det sånn at Herre hjelp meg, slik at jeg ikke tar feil her i mitt valg. Fordi tiden vår er også dyrebar. Så det er ikke nødvendigvis at det er direkte feil i forhold til det som du tenker en sånn menneske. Men kanskje det finnes en bedre vei. Og da er det sånn at da sier Herre, jeg trenger din hjelp, slik at jeg slipper å gå en sånn ekstra runde for så å komme tilbake til det og gjøre det som er riktig. Og der har vi at Herren vil hjelpe oss til å være ledet. Og noen ganger så kan han hjelpe oss med noe han ser frem i tid som vi ikke ser frem i tid. Fordi han er hjelperen. Og i Johannes 14, der står det at han sendte oss talsmannen, den hellige ånd, vers 16. Og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for han skal bli hos dere for evig tid. Sannhetens ånd som verden ikke kan få, siden den verken ser ham eller kjenner ham. Men dere kjenner ham, for den han blir hos dere og skal være i dere. Og vers 26. Men talsmannen, den hellige ånd som Faderen vil sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Så her står det om denne talsmannen, den hellige ånd, som betyr at han er både veileder og forsvarer. Han hjelper oss. Han er som en guide, en som veileder. Og så står det at han vil lære dere alle ting. Og jeg tror på en måte det å overgi sitt liv til Herren, det handler også om å... legge ned sitt eget og si, Herre, det er det Jesus sa, søk mitt rike først. Det vil si at det er noe som har en prioritet, det er Guds rike først. Men så trenger en Guds hjelp til å navigere mellom all informasjon, mellom alt det som dukker opp, mellom alt det som en kan kjenne på og føle på, som kan være gode ting. For ofte så er jo utfordringen ikke å skille mellom det vanskelige,
men å skille mellom det gode. Fordi det er der. Og så tror jeg også at noe av læringen, i hvert fall sånn som jeg, når jeg ser tilbake, så er læringen å tørre å gjøre noe. Ikke bare sitte passivt og vente og vente og vente. Fordi at da lærer en heller ikke. Men det å faktisk være i bevegelse, ta et valg, begynne å gå i den retning. Og noen ganger så oppdager en det at nei, men nå kjenner jeg uro her inne. Jeg må stoppe opp for å finne ut, er dette riktig vei? Er dette Guds vei for meg? Og da stopper en opp. Kanskje en må ha noen rådgivning, kanskje en må ha noen som hjelper en, kanskje en må ha noen som ber. Noen ganger så sier jeg, Herre, jeg trenger et ord ifra deg på dette. Så ber jeg Gud om å få et ord. Fordi at vi trenger Guds hjelp i livet. Men så handler det om det som vi så, å kjenne igjen røsten hans. Fordi at vi har fått denne talsmannen, vi har fått hjelperen, den hellige ånd. Så Gud, han ønsker å lede oss, han ønsker å guide oss. Fordi at vi er hans barn, vi er hans sauer. Og hans sauer, de hører hans røst, han kaller oss ved navn, han leder oss. Og så går han foran oss og viser vei. Det er en ganske god plass å være. Og det å vite at Gud vil det beste for oss til enhver tid, det er også at når Gud leder oss, når Gud prøver å si oss noe ting, så er det fordi at det er det beste for oss. Det er ikke fordi at han vil føre oss ut i trøbbel, men det er fordi at han ønsker å vise oss en retning i livet som er meningsfullt. Og Jesaja 58,11 sier at jeg vil lede deg alltid, står det, og mette deg midt i ødemarken. Jeg vil lede deg alltid. Og det er en salme som, salme 32 og vers 8, det er en salme som på en måte helt fra ganske tidlig, så var det noe som jeg bare mediterte på og lot på en måte jobbe i meg. Og der står det at jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal gå. Jeg lar mitt øye hvile på deg og gir deg råd. Dette er altså 1978-oversettelsen. Det var den jeg mediterte. Det blir jo helt forvirrende å lese noen andre oversettelser. Men jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal gå. Jeg lar mitt øye hvile på deg og gir deg råd. Og det er det vi snakker med den hellige ånd. Det er sånn den hellige ånd hviler over oss. Fordi han vil gi oss råd. Fordi at han vil vise oss. Han vil lære oss den veien vi skal gå. Slik at det blir bra for oss selv. Det som er interessant i det verset, det er neste vers da. Det mediterte jeg ikke, men det er godt å ha med seg. Det er vers nummer 9. Der står det, vær ikke lik hesten eller muldyret som ikke har forstand. Med bissel og tømmer må de styres, ellers vil de ikke komme nær deg. Så du vet, det er også sånn, du vet, hvis du har en bissel i munnen på en hest, så er det noen som må styre den, for den vil ikke gå der som den må styres. Og så sier Gud til oss, det er ikke sånn du må ikke ha et sånt liv, at noen må nesten tvinge deg hvis du skal gå i en viss retning. Og det er det som er forskjellen med Jesus. Han går foran, så er det opp til oss å følge. Og det er det som er forskjellen på en hest og en sau. Eller en ku. En kubonde går bak og pisker de, mens en sauebonde går foran. Men det er noe med at de kjenner røsten hans, derfor så kommer de til sauebonden. Så kommer fårene, for de kjenner igjen røsten. Det er litt forskjell på det. Og så står det at det at vi følger Guds vei, det betyr ikke at det ikke finnes kjemper å beseire eller fjell å bestige. Det er ikke det det er snakk om. At da får du et problemfritt liv. Neida. Fordi i livet så møter vi på ting.
Men hvis du vet at du er på rett vei, så har du noe å fighte med. For det som ofte skjer, det er når hvis vi bare går og vimser omkring, vi er litt her, og følelsene sier det, og det andre der, og så dukker det opp noen ting, og du ikke skjønner, det her er en kjempe som reiser seg, så vil du enten skifte kurs, eller beseire den kjempen. Fordi du vet Gud leder meg. Og det er noe med det når du vet at ja, men Gud har vist meg denne veien. Så finnes det en autoritet, da finnes det en passion, da finnes det en overbevisning som gjør at om det reiser seg opp et fjell foran deg, så vet du, dette fjellet må vike, eller dette fjellet skal jeg beseire. Eller en kjempe som Goliat, som David møtte. Det er sånne kjemper. Det finnes en Goliat som vi alle må fighte. Men hvis du ikke skjønner at nå er på rett vei, og disse tingene reiser seg opp, da vil du kanskje vike under. Kanskje du blir forvirret og tenker, nei, kanskje ikke det var Guds plan, kanskje ikke det var Guds vei. Men ofte er det sånn at når du er på Guds vei, så kommer disse kjempene, for de vil hindre deg i å fullføre løpet. Og så er det det at for Guds vei har alltid et mål og en hensikt, selv om ikke vi forstår det her og nå. For det er jo av og til sånn at vi forstår ikke her og nå når Gud forteller oss noe vi skal gjøre. Og vi vil jo gjerne forstå det med hodet vårt. Hvorfor vil vi forstå det med hodet vårt? Vi vil jo gjerne, når Gud sier, gjør dette. Og så er det eneste han sier, gjør dette. Og vi tenker, ja, men hvorfor? Og så svarer ikke Gud på det. Han sier ikke hvorfor. Han bare sier, gjør dette. Og der står vi i et dilemma, fordi at vi forstår ikke med hodet vårt. Og fordi vi ikke forstår med hodet vårt, så gjør vi det ikke. Hvorfor gjør vi det da ikke? Er det bare fordi at vi ikke er lydige? Nei, det har noe med at vi vil ha full kontroll. Det er den menneskelige naturen, den vil ha full kontroll. Så når Gud sier at vi skal gjøre noe som vi ikke helt forstår, så gjør vi det ikke fordi vi ikke har helt kontroll. Men hvorfor gjør vi det ikke når ikke vi har helt kontroll? Det må jo være fordi vi ikke tror at han har full kontroll. Men han har jo full kontroll. Så da handler det om at kanskje jeg ikke helt stoler på han som leder meg, at han vil meg det beste. Jo, jeg vet at han vil meg det beste, så problemet er ikke at jeg ikke tror at Gud vil meg det beste. Problemet er at jeg vil ikke slippe kontroll i mitt liv. Jeg vil ha full kontroll, jeg vil vite. Jeg vil først ha pengene på konto, og hvis jeg har pengene på konto, så gjør jeg det. Men Gud spør jo aldri, har du penger på konto? Han sier, vil du gjøre det? Så skal jeg sørge for at du har penger på konto, mens vi begynner motsatt ende. Herren sier, gjør sånn og sånn. Og så går jeg inn og logger meg inn i banken. Og der ser jeg at, nei, men mammon gir meg ikke lov. Mammon sier nei. Gud sier gå, mens mammon sier stå. Vi styres ikke, fordi at hvis jeg nå skal da begynne å gå, så har jeg ikke full kontroll, jeg har ikke penger på konto. Og det er jo min trygghet. Tryggheten min for å gjøre dette er at jeg har penger på konto. Hva er det? Igjen. Jeg vil ha full kontroll. Og det er noe av vår største utfordring. Når Herren taler, så vil vi for det første vite det ene og det andre og det tredje. Og så hvis det slår til, da skal jeg gjøre det. Mens Guds reise er en reise også i tro og lydighet. Så når han sier det at, ja, men gjør dette, og så jeg begynner å bevege meg, så kommer en og to og tre på plass. For du trenger det ikke før du begynner å bevege deg. Men vi vil gjerne ha motsatt rekkefølge. Det står ikke at den som får, han gir. Men det står at den som gir, han får. Mens i det naturlige sinnet så tenker jeg, jeg må jo ha noe for å kunne gi noe. Så hvis jeg får noe, det er en sånn bønn, ja, hvis jeg vinner i lotto, da skal jeg gjøre det og det og det og det. Hvis jeg vinner i lotto, så driver jeg
og tar lotto. Fordi at, og så gir han et løfte til Gud, at hvis jeg vinner i lotto, da kommer det og det. Da kommer, nei, jeg skal bare si det en ting, begynn å gi, så kommer du til å få. Hvis du tenker at jeg kommer til å begynne å gi hvis jeg får noe fantastisk velsignelse fra Gud, nei, det er motsatt. Det er den som gir som får. Det er ikke den som får som gir. Det er den som lærer seg å gi som kommer til å få. Fordi at det er større glede å gi enn å få. Så Guds rike er på mange måter helt motsatt. Et motsatt rike. Så det følger ikke dette logiske rekkefølgen som vi mennesker alltid setter opp. Det er ulogisk, fordi det handler om å stole på, det handler om å overgi seg, det handler om å være trygg, det handler om å slippe kontrollen og si, Herre, du har full kontroll. Så hvis du sier, gjør det. Men det første er jo at vi må lære igjen å høre, hva, kjenne igjen når han sier noe. Og vite, ja, men nå prøver faktisk Herren å si meg noe. Nå er det sånn at Gud er tålmodig med oss, heldigvis. Så han, når han sier ting, og vi ikke hører, så sier han det en gang til. Heldigvis. Han sier det ikke bare en gang. Han sier, ja, det hender han bare sier det en gang, fordi at du burde... Men ofte så er det sånn, han prøver å si oss ting flere ganger, for på en måte si, jeg prøver å si det nå. Kan du gi meg din oppmerksomhet litt grann? Og av og til så har vi litt travelt, og så kommer det igjen. Men det skal jeg si deg, når ting kommer igjen til deg flere ganger, da må du stoppe opp og tenke, prøver Herren å si meg noen ting? Er det derfor dette kommer tilbake igjen flere ganger? Er det fordi at Herren prøver å si meg noen ting? Fordi han ønsker å hjelpe meg i forhold til noe som ligger foran meg. I Romerbrevet 8:14 så står det at så mange som ledes av Guds ånd er Guds barn. Og derfor så er det slik at Gud ønsker å lede oss fordi vi er hans barn. Og det som er betingelsen for å ledes, når vi ser på hva Jesus sa her, at han vil lede oss, så er det jo det at vi følger han. Det er betingelsen for å ledes, det at vi vil følge. Og Jesus, når Jesus går foran oss, så har vi besluttet oss for en ting, det at vi vil følge ham. Fordi vi kan høre hans stemme, vi kan gjenkjenne hans stemme, og det er det som er noe av treningen, det er faktisk det å kjenne igjen når Gud leder oss. Og hvordan er det? Jo, da må vi bruke tid med han, vi må lytte til han. Men det handler også om å handle på ting vi hører. Og jeg har lært å gjenkjenne Gud ved å teste ut om det jeg hører. Jeg må teste det. For det er det eneste måten å gjenkjenne. Og etter hvert så skjønner du at ja, men dette er Gud. Men til å begynne med, så må du teste det ut sånn at du lærer å skille mellom. Det står i Hebreerbrevet 5:14, at den trener opp sansene sine til å skille mellom godt og ondt, sant? Det å trene opp. Og på en eller annen måte, hvordan skal du trene? Jo, da må du teste ut ting. Du må gå i den retning og ta noen steg, slik at du tester ut, er dette Herren? Kan jeg gå på dette? Og så er det sånn at når vi da kanskje gjør en feil, så skjønner vi, ok, dette var ikke Herren, hvorfor gjorde jeg feil? Kan du analysere det litt? Hva var det som gjorde at jeg konkluderte slik? Men det er en del av læringen. Men etter hvert så vet du med en gang, dette var Herren. Du bare kjenner et eller annet i ditt indre som bare forteller deg, ei, dette var, dette her. Jeg vet ikke om du har snakket med noen folk noen gang, og så har du en helt vanlig samtale med den personen, men så kjenner du noe som uroer deg her. Noen kommer med et råd til deg. De er veldig overbevisende, har gode argumenter. Alt ser veldig fint ut, men så er det noe her som, nei, hvorfor det? Jo, for det at din ånd er trent opp til å kjenne igjen forskjell på Gud og noe annet.
Hvis vi går til samme, det var det første verset du mediterte, Tanja, hva var det, Johannes 10:10? Nei, Johannes 10:10. Skal vi se om hun husker det? Nei. Det er tyven, ja, det er tyven. Der var hun med. Det er tyven. Det står i Johannes 10:10 at tyven er kommet for å stjele, for å myrde og ødelegge. Og dette her står da i sammenheng med at å gjenkjenne at Gud vil gå foran, Jesus vil gå foran, vi skal høre hans røst. Så står det plutselig her, men tyven kommer. Men hva var det vi innleder med å lese? Det var at det var en som gikk gjennom døren, men så står det om en annen, han hopper over gjerdet, så det, og kommer inn en annen vei, han klatrer over et annet sted. Og den som klatrer over et annet sted er en tyv og en røver. Ofte så tar vi bare dette. Tyven kommer bare for å myrde og stjele og ødelegge. Jeg kommer for å gi det overflod. Men det står i et sammenheng. Det står i at vi må finne ut at gjenkjenne hvordan kommer tyven. Han kommer ikke gjennom døren. Han kommer over gjerdet. Og det er noen ganger sånn at du kan kjenne på pushing, press på ting. Men da skjønner du, det står det at hurden kommer og pusher deg. Nei, det står ikke det. Det står at han leder deg. Han går foran deg. Men noen ganger så kan vi kjenne på at noen prøver å pushe oss. Og de pusher oss gjerne med noen bibelvers. Og du kjenner liksom, hva er dette? Hvorfor, noen ganger kan til og med du få et bibelvers og kjenne deg tvunget til å gjøre noen ting. Det er pushing. Og den hellige ånd pusher aldri. Han inviterer til en dialog, og så sier han, la oss gå her. Han kommer aldri til å, det står om Paulus, han sier at Kristi kjærlighet tvinger meg. Det er helt noe annet. Det er en sånn indre, hellig driv. Men når vi kommer til det at tyven, han hopper over gjerdet, og så begynner han å pushe, fordi han prøver å stjele noe fra deg. Han prøver å stjele frihet og legge på trelldom. Så det som skjer, det er jo det at denne tyven, han hopper over for å, og hvis vi ser i Matteus 4, så står det om at Jesus ble ledet av ånden, står det, ute i ødemarken. Det vil si, han ble ledet av ånden ute i ødemarken. Hva skjedde ute i ødemarken? Der møtte han djevelen. Og det første djevel utfordret hans på, det var jo at han prøvde å gjøre Jesus utrygg. To ganger sier han, er du Guds sønn? Og så begynner han med bibelvers. Har du noen gang fått bibelvers? Jeg har fått bibelvers. Var noen prøver å si meg noen ting? Og gi meg bibelvers, men du skjønner jo det at det skaper jo frykt, eller fordømmelse, eller tvang. Plutselig så kjenner du pushing på innsiden, men den bruker Bibelen. Og det står at Guds ord er som en hammer, og noen ganger kan det føles sånn. Du får en hammer i hodet av en eller annen ivrig sjel som skal gi deg noen bibelvers og virkelig skal sette deg på plass. Så da blir nesten Guds ord som en hammer. Du blir jo slått halvt i hel av disse her, og disse her på, som forstår seg på alt dette. Og det var jo sånn, Jesus kom der ut, men han var trygg på hvem han var. Og det er det som er. Når du er trygg på hvem du er, at du er Guds sønn, for det var det sto, at han leder sine barn, det vil si sine sønner og døtre. Når du er trygg på det, ja, men jeg er jo Guds sønn, og Gud vil jo lede meg. Og han vil vise meg vei. Og han vil gjøre det gjennom fred og ro. Ikke gjennom pushing og uro, men han vil hjelpe meg til å vise den beste veien. Så derfor så, når djevel da er ute der i å møte Jesus i ødemarken, så begynner han med bibelord. Og så stiller han spørsmålet, er du Guds sønn? Det er interessant å lese det, for du skjønner det at her er det pushing. Man sier at da må du bevise hvem du er. Ved å gjøre disse steinene til brød. Så hvis du er Guds sønn, så må du bevise det. Og så kommer han med et bibelvers. Og hvis du er Guds sønn, så må du bevise det ved å hoppe ut fra tempelets høyde her.
For hvis ikke du beviser det, så du ikke Guds sønn. Men Jesus trengte ikke bevise hvem han var. Han visste hvem han var. Og sånn det med oss. Vi trenger ikke bevise at vi Guds sønner og døtre, fordi vi født til det. Vi Guds barn. Det de vi Så når fienden kommer med fordømmelse og prøver å fortelle deg, nei, men du må bevise hvem du Nei, men du vet hvem du Jeg en nyskapning i Kristus Jesus. Jeg rettferdig. Jeg kan ikke bli mer rettferdig enn jeg fordi jeg vasket i Jesu Kristi blod. Han har renset meg fullstendig. All synd borte vekk. En gang for alle døde Jesus Kristus. Så du trenger ikke bruke energi på å argumentere når han sier du ikke god nok. Ja, men jeg vet hvem jeg Men det det som at denne fienden kan også Bibelen. Og noen ganger så bruker han fromme kristne til å slå deg i hodet med noe bibelvers. Og du tenker, kanskje du har rett. Nei, de har ikke det, for du kjenner det her. Du kjenner det her at det ikke rett. Fordi at Gud han ønsker at du skal være fri til å følge han med hele ditt liv. Men det å kjenne igjen Gud, men også det å skille mellom godt og ondt, til og med når djevelen bruker bibelvers, så vet du at han vil prøve det på oss også. Når han prøvde det på Jesus, kommer han til å prøve det på oss. Og derfor det så bra å vite hva skriften sier, slik at når noen andre kommer med ting, så trenger ikke du bli nervøs. Fikk en utmelding en gang. Det var når det var litt tøffe tak her. Det var så vidt. Vi lurte på om vi kom til å overleve. Og da var det utmeldelsen følte det et brev der det stod at øksen ligger allerede ved roten. Det vil si at nå kommer dette treet til å hogges ned. Så det ikke vits i at dere fortsatt. Jeg melder meg nå ut mens jeg enda kan før dette treet hogges ned. Så det jo da du skjønner at det det jeg mener med at noen ganger så får du bibelvers som slår deg i hodet som en hammer. Det har ingen, men du skjønner jo med en gang, det her har jo ikke noe med Gud å gjøre. For det står at dødsrikets porter skal ikke få makt over Guds menighet. Så da holder jeg fast for det, at det Guds menighet. Det var han har sagt at hans dødsrikets porter skal ikke få makt over Guds menighet. Det betyr at Guds menighet kommer til å vinne, kommer til å seire. Så, og det kommer du også til å gjøre med ditt liv. Fordi at Gud vil at vi skal lykkes, at vi skal ha framgang, at det skal gå bra for hver enkelt en av oss. Og han vil lede oss, han vil guide oss, han vil vise oss vei. Så det kommer han til å gjøre gjennom hele sommeren. Jeg skal ikke ta noe mer nå. Bare det her var bare noen små hint om Guds ledelse her midt på sommeren. Men han kommer til å hjelpe oss, fordi han er mer interessert enn deg til å ha deg med på laget, og at du skal gå sammen med han. Så, så når du inviterer han til å bli ledet, så kommer du til å bli det. Men da må du også tenke at jeg skal følge deg, selv om jeg ikke alltid forstår hva du prøver å si til meg. Amen. Skal vi synge en sang til slutt der. Vi takker deg, Herre, fordi at du har sagt at du skal alltid lede oss. Du skal lede oss hele tiden. Og midt i ødemarken så skal du til og med mette oss, Herre. Vi takker deg for det. At du vil la ditt øye hvile på oss. Du lar den hellige ånd hvile over oss, Herre. Den i oss, slik at den kan lede oss og gi oss råd. Det du har gitt oss talsmann, og vi takker deg, Herre. At du har gitt oss den hellige ånd. Så derfor, hellige ånd, så ber vi deg om at du skal la våre hjertes øyne være åpne, men også våre ører, Herre, slik at vi kan høre hva du taler, Herre, til vårt liv personlig, men også hva du taler til menigheten i denne tid. Vi takker deg, Herre, at du har gitt oss egenskapen til å gjenkjenne deg og gjenkjenne en annen ånd. Vi takker deg for det, Herre. Vi takker deg for det, himmelske far. I Jesu Kristi navn, vi priser deg, far. Du vet, det sånn når du skal finne ut hva som ekte, så
så er det det du må studere, det som er ekte. Det er sånn, når du skal avsløre falske sedler, så må du ikke studere falske sedler, da blir du helt forvirret. Du må kun studere de ekte sedlene, for da får du evnen til å skille det falske. Så når det står her om at en fremmed vil du ikke følge fordi du kjenner ham igjen, det betyr at du skal ikke studere fremmede. Vi skal ikke studere hva som er fiendens måte å komme på. Vi skal studere hva som er Guds måte å komme på. Fordi at da vil vi avsløre fiendens måte å komme på. Fordi vi har studert det som er ekte, det som er rent, det som er sant, det som er ovenifra, det som er den hellige ånd. Så når vi søker han, så kjenner vi igjen når han kommer på banen. Og da kommer vi til å avsløre det som ikke er ekte. Så derfor takker vi deg, Herre, for du skal gi oss evnen til å skille mellom godt og ondt, Herre. Du skal la oss trenes opp, Herre, til å forstå det som er ekte, og det som er en fremmed. Når en fremmed prøver å påvirke og lede og ta oss en annen vei enn det du ønsker, Herre, så ber vi, Herre, at du skal gi oss evne til å avsløre det. Men vi hjelper oss, Herre, til å bare kjenne igjen deg og bli enda bedre kjent med deg, Herre, slik at vi kan gjenkjenne deg til enhver tid i Jesu navn.